Humøret er som vanlig på topp i gjengen som har holdt det gående på Gjøvikbanen i 14 førjulsnetter på rad. Snart drar nordmenn og italienere hvert til sitt for å feire jul. Vi har drivet på med i snart 10 år nå, og vi er de som virkelig er nattarbeidende. Normalt så bor vi på Losjivong, og det er tett. Vi bor tett, og vi varmer tett. Så vi må være kompiser. Men vi har noen hissige diskusjoner her selvfølgelig. Sånn som i dag har det gått til kul og varmt. Nei, det er bare sånne vanlige diskusjoner som er litt verdensproblemer og litt jobbrelatert og litt banenordrelatert og litt sånne ting. Vi diskuterer litt sånne jernbaneting blir det veldig ofte. Han omtaler deg som far sin. Hvordan er det å ha en slik sønn? En jammengammel den? Ja, nei, jeg må passe på nå. Han er jo tross alt halvvenser, og jeg er telemarking. Det er jo en liten kryssning her. For å si det sånn, Arne, jeg har hatt mye forskjellige folk med meg på tog her, men Arne med 30 år i kargonett som skifter, det er helt topp. Du må ikke tenke på noen ting når det gjelder skifting og passe på alt det. Jeg har jo hatt 30 år tidligere som jeg bare var i Østfold, og det blir litt det nå. Så, og det har vært veldig artig jobb å få se hele Norge, både på kryss og tvers på jernbanen, hvor du lærer enormt mye og kommer på mange fine steder og treffer mye hyggelige folk. Så det synes jeg har vært veldig positivt. Synes det er et kjempefin jobb. Det går ikke akkurat stille for seg når våre italienske venner i Speno er ute på slipetokt. Men så er det da heller ikke direkte beskjedne dimensjoner over maskineriet som er i bruk. ...48 slipsteiner, 24 på hver side, tar hele skinnprofilet innantil fra på hodet og helt ut, altså 14 mm nedpå og helt ut, og 113 meter langt, 400 tonn, 4500 hestekrefter, gjør en fantastisk jobb. Det er bare å bestille mer. Forebyggende maskinelt vedlikehold er på ingen måte gratis. Et enkelt skift med slipetoget for eksempel koster om lag en halv million kroner, men likevel går regnestykket i pluss med god margin. Det er ingen tvil om at det lønner seg å vedlikeholde fremfor å kjøpe nye skinner. Men jeg vet jeg har gjort noe prøveprosjekt på Ofotbanen blant annet, som er den banen med mest godstransport i Norge. Og der tror jeg de øker livslengden på skinnegangen med, jeg tror det var snakk om dobbelt eller tredobbelt av det som var tidligere før de kom i gang med disse slipeprosjektene. Så det, og da kan du begynne å regne på hva det koster å bytte skinner og sånn, så er det ganske betraktelig summer hvor jeg er utifra. Så nye skinner også blir jo slipet, for den profilen på nye skinner er faktisk ikke helt riktig etter det optimale. Pluss at du får den der komforten til reisen og sånne ting, og den blir mye jamnere og finere ganger.